God morgen dere, og velkommen til en ny video. Nå klokka straks 9, yes, og på vei på jobb. Jeg tenkte jeg skulle bare stikke inn og si hei her når vi begynner en ny, og så tar jeg dere med hele dagen i dag. Og vi har blant annet en fotoshoot og litt sånne ting, og jeg tror egentlig, ja, jeg tror det kan bli litt gøy, for det med flere av mine gode venninner, så ja, jeg gleder meg. Nå var vi i bilen igjen. Nå vi på vei til byen. Nå har jeg vært på kontoret. Det har vært sommerfest med grillings og litt sånn. Vi har fått kommentert noen vareprøver og ja, gjort en del som egentlig, ja, en del som har blitt utsatt av, som jeg har blitt nødt til å gjøre i dag. Nå vi parkert i byen, og jeg skal inn på Kaldonien med alt dette her. Og har til og med en gigantisk pose. Altså, bilen stappfull. Men jeg gleder meg så sykt mye, for jeg skal møte venninnene mine og min svigerinne, og vi skal fortsette litt på det vi begynte på i går egentlig, bare nå skal vi også ha med jentene. Så det blir sykt gøy, og jeg gleder meg. Men det ganske mye som skal bæres. Så jeg må trille rundt på stativ i dag også, men nå begynner jeg å bli vant til det. Så ja, så vi ser hvordan det går. Dere skal få lov å være med, og jeg filmer litt underveis og sånne ting. Jeg vet ikke helt hvordan det blir i forhold til hvor mye vi kan filme, og hvor mye vi bare må... Bare med å jobbe. Vi får se. Men uansett, jeg tar dere med, så ser vi. Altså, hvis ikke dette story of my life for tiden, så vet ikke jeg. Her. Nå det bare å trille dette gigastativet av gårde. Så håper jeg bare ikke at jeg mister noe langs veien, egentlig. Men... Og ikke minst her nede. Ganske mye klær for 6 jenter. Men det må bare funke nå. Så vi må bare at alle skal passe klærene. Det kan ikke være noe feil størrelser og ingenting. Sett at med masse forskjellige størrelser i masse forskjellige kjoler. Så ja, vi satser på at det blir bra. Ok, da var vi på plass. Se hvor fine fargene. Altså, denne kolleksjonen så fin! En liten sneak peek på høsten inni her, men jeg kunne bare ikke la være. Men det altså, denne grønne fargen her. Den jo helt vild. Og litt sko. Vi dagen etter. Jeg og henter klærne igjen, og på vei opp i parkeringshuset. Jeg ble faktisk sittende, så hadde pizza.
sa, altså det dag 3 på Kaledonien. Det jo helt sykt luksus. Så nå skal jeg få dette her inn I bilen, og så kommer vi hjemover. For egentlig en veldig rolig og deilig kveld hjemme, tenker jeg. Så nå blir det bare å få dette med seg, og få slappe av litt. Ok, dere. Vi hjemme. Klokka 9, og jeg har fått hentet alt av ting på Kaledonien, og hentet oss opp med å ha en pizza der, som var sykt digg. Faktisk, hvis jeg får lov å si det, jeg tror det den beste jeg har smakt. Den var dritgod. Så anbefales. Ja, nå tenker jeg bare slapper av her hjemme. Koser meg med kanskje en serie, et eller annet. Jeg må faktisk også fikse et par små ting på dataen, men utenom det så tror jeg ferdig. Jeg tenker at vi kanskje kan avslutte videoen her nå, egentlig. Det var gøy å ha dere med på skjuten. Dere fikk se en litt sånn annen type greie enn det jeg kanskje pleier å gjøre. Det føltes I hvert fall veldig sånn for meg. Det var litt ut av komfortzonen og sånn, men ja, det var gøy. Så ja, jeg tenker vi avslutter her. Likte du videoen, så gi den gjerne en tommel opp. Da blir jeg vanvittig glad. Og ikke minst, husk å abonner på kanalen min, da får dere opp varsel på de neste videoene som kommer når jeg legger de ut og litt sånne ting. Så ja, vi ses I neste video.